I januar i år så toppet Afghanistan åpne dører sin World Watch-list. Lista tar for seg de landene hvor det er farligst å leve ut sin kristne tro. Det har jo alltid, i alle fall i mange, mange år, vært ekstremt krevende å være kristen i Afghanistan. Men etter at Taliban nå igjen grep makta da, i august 2021, så strammet de grepet ytterligere, og nå driver de klappjakt rett og slett på kristne. Men uansett hvordan en ser dette, så er det i alle fall ingen tvil om at situasjonen for de kristne i Afghanistan er blitt ekstremt vanskelig. Shabnam måtte selv flykte fra nabolandet på grunn av troen hennes. Jeg hadde problem, og det kom politiet og tok meg på grunn av at jeg var kristen, og det er ikke lov i Iran. Hun har selv kontakt med flere kristne i Afghanistan. Afghanistan, de har en veldig vanskelig situasjon, fordi Taliban er radikal muslim, og mange som bor i Afghanistan, de er kjemperedd. Og hvis de hører naboen sin, det blir kristen, de kan gjøre noen som det blir farlig til naboen. Ved domkirka i Kristiansand er det et bredt tilbud i møte med flyktninger og andre kulturer. Det er jo viktig at migranter eller flyktninger kan være en del av menighet for å inkludere folk som kommer fra andre land gjennom våre tiltak.